fint. Føler meg veldig, veldig sånn tom og rar nå. For det føles så veldig rart at vi står her nå og skal sette opp telt og ordne. Mens Astrid er på vei hjem. Hva ble det hos telt nå? Nå skal vi tre ligge her. Vi ligger der? Mm. Ja. Altså, jeg gleder meg masse til å kjenne på hvordan det er å sove som en liten Lindesnes mellom to Nordkapps. Men herregud, jeg kommer til å savne Astrid masse hver dag, tror jeg. Jeg kjenner at gråten sitter liksom her. Jeg har jo hele tiden følt at vi er liksom én gjeng. Ja. Det har ikke vært noe sånn veldig hard rivalisering. Vi har jo hele tiden liksom løst ting liksom sånn på en fair måte og vært venner og ikke snakket dritt om hverandre. Vi har bare vært glad for å se hverandre i camp. Ja. Og det har vært ganske sånn hyggelig. Jeg er helt enig. Jeg trenger ganske mye kos, jeg. Det har jeg merket når jeg er her på 71. Oi! Hva? Du har jo ikke hatt det din her! Åh, det er derfor du har sagt det. Åh, den feilen har jeg gjort før. Det er for faen til å ligge under langt for meg. Det går bra, Fai. Jeg blåste opp her. Så nå blir vi team Lindkapp. Lindkapp, kan vi si. Ja, Tom sa at vi skulle på den mest spektakulære turen hittil, og det er ganske sykt sagt etter vi har vært på Hamarøya, altså. Men da må vi ha Toms ord friskt i minnet fra forrige gangen. Liksom, dere kommer til å få det helt rått. Ja. Det var det der hull i kartet-dritet. Ja. Så han er jo skrudd sammen litt annerledes enn meg, i hvert fall. Hvis det der er helt rått. Han mente sikkert grotta dagen etter, da. Ja. Men det blir jo kult, da. Jeg håper vi skal inn i en sånn fjellheim. Nei. Hvor det er vidder, store liksom. Daler og høye topper rundt oss. I... Er det det her, Fai? Tror du det? Ja, jeg har jo en drøm om Lyngen, da. Jeg har fått beskjed av barna mine at jeg må barbere meg underveis. Derfor har jeg litt lyst til å bare droppe det. Åja, for de synes du ser rar ut med det der. De er jo inne på noe. Ser jeg bra ut med barn? Jeg synes det er fint med sånn skjeggete menn. Det er fint med det lille skjegget og barten du har. Han er liten, Henrik. Han er jo bare 22 år. Han har ikke fått hår enda. Ja, men da kommer det jo aldri. Ja, du er jo helt her. Det er jo sånn barnerumpe. Ja, Adrian blir flau. Det er første gang jeg har sett Adrian litt flau. Det er rart. Så utrolig mye rart du kunne vært flau over. Sånn du ikke ble flau av, og så blir du flau når vi kommenterer barten din. Ja, flau.